Arntzen & Besch er et vanlig forretningsjuridisk firma, men har arbeidet spesielt mye innenfor olje og oljeutvinning. Vi har arbeidet med norsk oljevirksomhet siden 1965, og særlig har vi opprinnelig jobbet mye med oljeselskapene, hvilket vi har fortsatt, men vi arbeider mye som rådgiver også for norske myndigheter, både oljedirektorat, petroleumstilsyn og olje- og energidepartementet. Og i de siste 10 årene har vi arbeidet meget med rådgivning til myndigheter i oljeproduserende land og gruveland. Delvis har vi oppdrag gjennom det norske programmet Olje for utvikling, delvis gjennom FN, og delvis har vi fått direkte engasjementer fra forskjellige regjeringer, som gjennom blant annet at vi har deltatt i anbudsinnbydelser. Så vi har arbeidet veldig mye med, jeg vil si, i 20 land minst i Afrika, Amerika, Sør-Amerika og Asia, særlig innenfor oljeproduksjon og gruvevirksomhet, hvor vi rådgir på lovgivning, typisk utforming av petroleumslovgivning, og hvor vi som en del av det arbeidet er svært fokusert på åpenhet i den nasjonale lovgivningen. Så det er helt klart at det er helt sentralt i for eksempel det norske oljeforutviklingsprogrammet. Det er gjennomføring av åpenhet med det grunnleggende målet som også er bredt behandlet her, nemlig at petroleumsressursene skal være en velsignelse og ikke en forbannelse for et land, og dermed komme hele befolkningen til gode, som er da det grunnleggende målet for den lovgivningsrådgivningen som vi forestår i mange land, og som vi er veldig bredt engasjert i. Jeg vil også nevne at vi har arbeidet mye med EITI, altså EITI, og gjennomføringen av blant annet EITI-kravene her i Norge. Og jeg må si, for vårt vedkommende, så fremstår dette skrittet som man nå skal gjøre som et nok så skritt som man kan gjøre raskt, fordi det er gjort et vesentlig arbeid i vurderinger, blant annet i EITI-gjennomføringen i Norge. Når det gjelder vårt mandat her, så har det altså da vært juridisk-teknisk å se hvorledes man kan tilnærme seg å foreta en gjennomføring. Og vi har lagt vekt på at dersom man legger seg tett opp til den amerikanske nye lovgivningen i Dodd-Frank, som tross alt vil dekke bare på oljeselskapssiden, antagelig noe sånn som 90% av alle oljeselskaper som er i verden, så vil det være hensiktsmessig dersom man ønsker å gå raskt frem, fordi at her å være i harmoni med prinsippet i den amerikanske lovgivningen vil åpenbart være enklest og gå raskest. Men det skrittet som vi da har foreslått, som dere ser bak her, det er at man går til å gjennomføre bare en hovedbestemmelse, som man i og for seg kan gjennomføre raskt etter vårt syn. Hovedbestemmelsen, ser dere, består av 2 setninger. Den første setningen, som jeg gjerne vil understreke, det er da at man gjennomfører plikten til rapportering i årsregnskap for betalinger. Plikten fastsettes med en gang. Så dette er ikke bare en fullmaktsbestemmelse om å regulere, skal vi si, nærmere plikten i forskrift. Det kommer i annen setning. Når vi i det hele tatt, vi har ikke funnet, skal vi si, rasjonelt og mulig å gi en utdypende detaljert regulering, hverken innenfor det mandatet vi hadde, men skal vi si raskt å komme med den fullstendige detaljreguleringen i forhold til at det arbeidet nå skjer i det amerikanske finanstilsynet, også innenfor EU. Delvis er det komplisert, og delvis tror vi ikke det er hensiktsmessig. Så vi mener da at en type bestemmelse som dette, som ligger tett opp til den amerikanske, i hvert fall kjernen i den amerikanske Dodd-Frank-reguleringen, vil kunne raskt implementeres, og så må det selvfølgelig til et forskriftsarbeid for å foreta den nærmere detaljeringen, og det vil selvfølgelig henge på Finansdepartementet, hvor raskt det kan gjøres. Jeg vil kanskje til slutt nevne at det kan jo i forskriftssammenheng være en mulighet for å tenke seg en etappevis fremrykning, hvor man kanskje i første forskrift, hvis man tenker seg å gi en første forskrift ganske raskt, så kan det være på et hovednivå, og det betyr ikke at man ikke da kan gå en etappe nummer 2 og mer detaljere når man blant annet ser resultatet av amerikanske detaljutforming, og i og for seg også EUs utforming. Ellers så vil jeg kort nevne at vi har foreslått denne bestemmelsen i verdipapirhandelloven i tilknytning til årsrapporteringskravene i verdipapirhandelloven, som vi mener
er et hensiktsmessig sted å gjøre det. Vi har, som man vil se av rapporten, også vurdert hvorvidt det kunne inntas i regnskapsloven, men har funnet det mer hensiktsmessig for den målgruppen som er gjelder, som er børsnoterte selskaper, og ta dette i verdipapirhandelloven. Du gir jo en veldig presis beskrivelse, synes jeg, av det dere har gjort, og sånn som du gjør det. Og så bruker du et begrep som heter rask. Og så vet jo jeg fra mange sammenhenger at raskt implementering, det kan bety forskjellige ting. Hva legger du i ordet raskt? Ja, først får jeg svare at vi er selvfølgelig ikke politikere og har ikke god kjennskap til selvfølgelig detaljprosessene, men vi tror altså at dette er av en slik karakter at det kunne jo også ha vært fremmet som et direkte i Stortinget, for den saks skyld som et dokument 8-forslag, men det har ikke vi har ikke hatt den type tilnærming. Vi mener altså at denne hovedbestemmelsen er av en slik karakter at at rask i vår verden bør kunne bety inneværende stortingssesjon. Vil det være noe forskjell i forhold til det arbeidet og de vurderingene som dere har foretatt i denne rapporten deres, om man skulle, ta for seg alle børsnoterte selskaper på Oslo Børs, eller vil det være andre hensyn som da spiller? Så hvis man ønsker raskhet i prosessen, så er det jo veldig enkelt å i hvert fall starte her, hvor på en måte alt ligger så godt i rette. Fordi at man har den amerikanske utviklingen og EU-utviklingen som er fokusert på denne sektoren. Skal man gå mye bredere til verks, så tipper jeg at det krever betydelig bredere vurderinger også i forkant. Den vurderingen dere gjorde av regnskapsloven versus verdipapirloven, om det ville stille seg annerledes hvis man skulle gå til å utvide dette fra å være bare naturressurser til å være alle selskaper, alle land, alle sektorer. Den avgrensningen der har vel egentlig i hovedsak betydning for at ved å velge årsrapporten som børsnoterte selskap er pålagt, så favner man et litt bredere virkeområde. Man omfatter noen flere selskaper som hører hjemme i land utenfor EU. Så det er egentlig begrunnelsen for å velge den tilnærmingen, er at det omfatter da noen utenlandske selskap i tillegg til norske selskaper som er notert. Så selve din vurdering vil jo ikke bli annerledes om man velger å inkludere annen type industri. En sentral del av dette med å skape åpenhet har også vært krav om å vite hvor mye de ulike selskapene tjener i ulike land. Altså det er også der hvor man da ikke betaler skatt. Har det vært en del av dette, og på en måte vil forskrifter om det kunne høre inn i lovgivning, eller må det være en annen type lov? Altså det betyr en land-til-land-rapportering på inntektsnivå. Altså vi har ikke vurdert det konkret i forbindelse med vår rapportmessig. Og det vil være noe annet. Det er da nedbrekking på landnivå. Jeg må bare si at det har ikke vi vurdert. Delvis så følger jo det av at veldig mange selskaper driver tross alt sine nasjonale virksomheter gjennom nasjonale selskaper, og vi vil være underlagt regnskapsplikt på de nasjonale selskapenes hånd, så delvis vil det komme der, men det er mulig man kan gå skritt lengre på dette, det får bare si at det har ikke vi vurdert. Som jeg forstått det, så har dere vurdert det i forhold til selskapene som er notert på Oslo Børs. Det er noen grunn til at, det er jo noe som et prinsipp som bør gjelde alle selskaper som opererer i Norge. Det er noen grunn til at her er et prinsipp som ikke bør kunne utredes og gjelde for alle selskaper da. La oss kan ta utgangspunkt i utvinningsindustrien som er denne for å ha vurdert, men både noterte og unoterte selskaper som opererer gjennom Norge og så videre. Ja, grunnen, altså vi har fokusert da på utvinningsselskaper innenfor disse to sektorene, og her vil i praksis alle selskaper som driver virksomhet så av noen som helst betydning være noterte selskaper. Det skyldes at kapitalbehovene er så store i disse virksomhetene at alle vil være avhengig av å hente inn kapital gjennom børsene. Så for denne sektoren, altså olje- og gruvesektoren, så tror vi ikke at det er noen selskaper av relevans som betyr noe, som ikke er noterte. Så vi mener at vi favner opp alt essensielt ved å sikte mot denne type selskaper. Men du stiller også spørsmål om hvis man skulle gått bredere for andre virksomhetssektorer.
Det er klart at det har ikke vi altså vurdert, og jeg tror det er en mye mer komplisert og nyansert vurdering som da må gjøres, hva man egentlig ønsker å favne opp. Det kunne da tenkes at man skulle i stedet være i regnskapsloven, men det burde i så fall antagelig være en trinn 2, hvor man foretar en mye bredere og grundigere vurdering av andre sektorer enn de sektorene som vi har tatt for oss.